I kartsamlinga vår så har vi mange veldig gamle og veldig sjeldne kart. Men et av dem som folk er mest begeistret for å se, det er det kartet her over Oslo fra 1955, som er tegnet som en tegneserie. Det var turistsjefen i Oslo, Alfhild Hovdan, som fikk ideen, og som hyret inn tegneserieskaperen Arne Taraldsen for å tegne kartet. Her har han tegnet inn detaljer fra hver eneste bydel og nesten hver gate. Tilsammen blir det en slags vrimlebok om Oslo på 50-tallet. Mykje av byen er forandret i dag. På Aker Brygge og i Bjørvika så lå det store skipsverft. Den gangen så gikk det også tog mellom Oslo S og Vestbanen, rett over Rådhusplassen og rundt Akershus festning. Og foran toget så gikk det en mann og ringte meg bjelle, sånn at folk ikke skulle bli påkjørt. Men 17. mai-toget på Karl Johan og kongen på Slottsbalkongen er det samme i dag. Det er også Folkemuseet og Kon-Tiki-museet på Bygdøy. Men Jens Bukke Jensen, han står ikke lenger i Bygdøy allé og synger under et blomstrende kastanjetre. Taraldsen har også fått med det gamle blå og hvite Oslo-flagget. Og selvfølgelig juletreet på vei til London. Det var nemlig også Alfhild Hovdan sin idé. Og tegneren selv, han sitter på atelieret sitt på loftet i Akersgata.